Dirigenter, kjære landsmøte. Justisministeren har prøvd å imitere meg, så nå kan dere jo se om det funket eller ikke, og gjøre en dom ut ifra det. Jeg er nødt til å følge opp representanten Jon Helgheim sitt glimrende innlegg om plassering av mottak. Som en stolt FRP-ordfører må jeg si at jeg virkelig har fått erfare og føle på hva den enorme strømmen av flyktninger betyr for oss ute i Norge, kommune-Norge. Hvis det er en trend som forandrer Norge, så er det absolutt denne. Jeg har hele tiden egentlig uttalt meg positivt til å bidra til at folk skal få tak over huet, de som trenger det. Men både min 12 år gamle datter og kona syntes ikke det var spesielt hyggelig å ha en far og en mann som ordfører da det stormet som verst. Jeg ble beskyldt av ledere i idrettsrådet for å sette barn og unge til side, da kommunen i kartlegging har ført opp Mandal Storstue, Mandalshallen, som et alternativ overnattingssted. Det satte sinner i kok, det var for å si det mildt, ikke spesielt trivelig. Heldigvis tok regjeringen rask grep. Sylvi kom på plass, viste en handlekraft som jeg er helt sikker på at alle partiledere misunner. De tør bare ikke si det offentlig. Jeg har hele tiden vært positivt og handlingsorientert når det kommer til spørsmål om å ta vare på mennesker i nød. Ta vår del av ansvaret. Jeg har et stort hjerte for mennesker som ber om hjelp, samtidig et hjerte for FRP. Kombinasjonen av dette er faktisk det som er det riktige. Det er en trend som kan forandre Norge og den norske kulturarven dersom det ikke holder stø kurs. Derfor skal vi fortsette i regjering etter 2017, og jeg tør faktisk ikke tenke på galskapen i alternativet. Forrige onsdag fikk jeg igjen en av disse utallige mailene fra UDI. Med kun noen få linjer gjorde de meg oppmerksom på at de hadde tildelt 250 plasser i Mandal. Altså, de kunne egentlig like godt ha skrevet bussen er på vei lykke til. Det er faktisk ganske provoserende. Jeg mener at denne måten å opptre på overfor kommuner er en arrogant håndtering av regelverket. For et par år siden så hadde vi 200 elever i kvalifiseringsenheten. Vi satte i gang en prosess og bygde et nytt skolebygg, som vi heldigvis har gått. Jeg fikk flertall for å leie dette skolebygget, for å bygge til sånn type bruk er galskap. Vi gjorde en avtale om 300 plasser og trodde vi hadde tatt godt i. I løpet av veldig kort tid så fikk vi 400 nye elever nærmest over natta i fjor høst. Og bygget som nå ikke er ferdig er alt for lite allerede. Vi må bygge tre sånne bygg. Og tar jeg de mailene jeg har fått av UDI til etterretning, betyr det over 400 nye plasser. Det har sikkert gått ut av tellingen. Vi begynner å nærme oss 1000, tror jeg. Og den siste mailen jeg fikk på onsdag har jeg heller ikke tatt med, i en kommune med 15 000 innbyggere. Og det popper da opp 8 mottak, og de sier bare lykke til. For å lykkes med både holdningsskapende arbeid i kommunene, bosetting, en godt skoletilbud, tilstrekkelig helsetjenester, men ikke minst et så vellykket integreringsarbeid som mulig, så er det ikke slik man kommuniserer og spiller på lag med kommune-Norge. Så nå er jeg veldig spent på integreringsmeldinger som kommer i mai, men kommunene må høres i disse prosessene i fremtiden. Takk for meg.